Hei, hei, jeg heter Ludvig, hei, sier jeg til barn og voksne som her. Hvem det som sitter der? Hei, alle store og små, og velkommen til Gøy med musikk med Galine og Ludvig. Nå det påskeferie, og folk pleier å dra på hytte. I år det dessverre hytteforbud på grunn av koronaviruset. Men det ikke forbudt å leke, så nå skal vi leke som om vi skal ut på tur til hytta. God tur! Se snart! Og nå vi fremme på hytta. Solen skinner, og været godt, og dagen god. Vi sier god dag til hverandre. Vi sier god dag, og hei på deg. Vi sier god dag, og hei på deg. Hver gang vi sier god dag, så gjør vi en bevegelse, en eller annen bevegelse. Men og hei på deg, så tramper vi nede hver eneste gang. Da synger vi den sammen. Vi sier god dag, og hei på deg. Vi sier god dag, og hei på deg. Vi sier god dag, og går ned, og går ned, og går ned. Vi sier god dag, og hei på deg. Sjo, hei, vi sier god dag, og hei på deg. Vi sier god dag, og hei på deg. Vi sier god dag, og går ned, og går ned, og går ned. Vi sier god dag. Og hei på deg, sjo, hei, vi sier god dag. Og hei på deg, vi sier god dag. Og hei på deg, vi sier god dag. Og går ned, og går ned, og går ned. Vi sier god dag. Og hei på deg, sjo, hei. Men vet dere hva? Ludvig, han ikke vært på hytta før. Så han veldig nysgjerrig. Han vil kikke. Der. Og her. For å finne ut hva spennende det her på hytta. Men Ludvig, nå skal vi gå og kikke rundt. Men før det, så må vi lære å telle til 13. Vi gjør det sammen med barna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi burde ha 13. Vi prøver en gang til, Ludvig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ludvig, skal vi telle dine barnefingre nå? 11, 12, 13. Da har vi alle fingrene på plass. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, og ti, og elve, tolv, og tretten, og snu. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, og ti, og elve, tolv, og tretten, og stopp. Jeg ser deg, og du ser meg. Jeg ser deg, og du ser meg. Og en, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, og ti, og elve, tolv, og tretten. Nå stopp. Men Ludvig, nå tar vi den sangen, eller dansen, eller leken en gang til. Jeg synes den morsom. Men nå skal vi gjøre det litt annerledes. Så først så går vi som flinke soldater. En, to, tre, og marsjerer. Så går vi som balleriner på tå, helt på tå. Og til slutt så går vi baklens. Og jeg håper at dere bak skjermen gjør det akkurat det samme. Soldater først. Klare. Da kommer soldatene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, og snu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 4, 4, 5, 13, og snu. Jeg ser deg, og du ser meg. Jeg ser deg, og du ser meg. Og en, to, tre,
Men tiden går så fort, og vi må dra hjem. Vi er ferdig for i dag, ja, så vink. Vi er ferdig for i dag, ja, så vink. Vi er ferdig for i dag, vi er ferdig for i dag. Vi er ferdig for i dag, ja, så vink. Vi ses igjen om en uke. Ha det gøy med musikk, og husk å fortsette å synge.